God morgen. Velkommen til nok en liten morgenpost her på Eirik og Fredriks Ølakademi. Problemet vi skal løse i dag, det er, jeg tenker det er et velkjent problem for mange craft beer entusiaster der ute, og det er frokost. Det er åpent kjøleskap, og en av dem som står igjen etter gårsdagens strabaser. Det er helt ordinær, filtrert pilsner med kun 800 variable smakskomponenter. Det vi ønsker da er kanskje gjerne hvordan kan vi lifehacke denne enkle pilsneren her. Til noe som vil minne oss kanskje om en Amber Ale, eller kanskje til og med en liten porter om vi legger godviljen til. En liten kaffestout. Det vi gjør da er at vi tar den lille lunkne kaffeskvetten som du har igjen i kaffekoppen. Det er skal lite til altså, men helt typisk den kalde skvetten. Så tar vi forsiktig mot den skummelheten når du ser opp i skummelhet. Kan minne litt om Guinness på fargen når du lager en god. Prøv å lyse den litt, ja. Lager en god topp. Vet du, så bruker vi viktig verktøy, alltid viktig. Det er viktig å bruke rene ting, så vi bruker enden på denne gaffelen. Så ser vi her at skummet her begynner jo. Det blir jo en veldig fin skumtopp, da. Ja. Det er det bekomme. Kaffe og sjokolade og mørkt og godt. Hvis du ser. Fargen er, det er rett farge. Rett farge? Yes. Få smake en slik, da. Ja, den er ikke gæren. Ja, den funker. Takk for nå, og på gjensyn.